Like utenfor Sarpsborg møter vi en gjeng med høy kubikkføring. Dette er radiostyrte biler som kan ha en hastighet opp mot 100 km i timen, og noen har over 30 kubikk i motoren med 10 hestekrefter. Og midt i dette møter vi 4 år gamle Daniel. Han går like gjerne og vinner hele racet. Egentlig at jeg vant hele løpet, og så ville jeg bli god. Og så ble jeg veldig glad å vinne løpet, og så hoppet jeg rett ned i fronten. Egentlig da jeg begynte å kjøre baja, da ble jeg 4. Hvor gammel er du nå da? Jeg er 4 fortsatt. Her skal barn og unge finne seg noe bedre å gjøre. Ja, fordi jeg brenner for det liksom. Jeg synes det er veldig kult. Og jeg vil få med unge førere og få liksom folk, unge borte fra gata, altså inn i et sånt miljø da. For å gjøre noe, få til noe spennende. Og selv om at det ikke er noe klubb ennå, har de planene klare. Målet vårt med det her nå er jo at vi skal bygge et nasjonalt anlegg som man da kan kjøre NM-runder, NM, nordisk og EM-runder og sånn i large scale i utgangspunktet med disse bilene som du har sett i bruk her nå.